Vad heter det? Bakomfilm? Bakomfilm. Denne sesongen byr vi virkelig på oss selv og viser dere masse klipp som ikke har vært vist på TV. Her en smak. Jeg passer på skit. Da må jeg bli bare skit. Det så unødvendig. Ekstremt dårlig timing. Ja, men lyset går, ikke sant? Du stikker av, hva faen? Sterkere. Kjører 4 kilometer, går 200 meter, kjører 4 kilometer, går 200 meter. Jævla enkelt å komme seg til toppen på den måten. Nå er det å være TV-kjendis.